Til alle dere I hovedstaden som tror at dere befinner dere I sentrum av tingenes tilstand, har jeg bare en ting å si. Dere tar feil. Oslo et rusk på globusen. Det her det skjer. Her møtes øst og vest. Her møtes Vladimir Putins Russland og Donald Trumps NATO. Her fisken, her oljen og her havet. Det her nord, og vi har bare så vidt begynt. Men først skal vi misjonere I hovedstaden. Det blir vodka, det blir protestsanger, det blir voksenopplæring, korps, tørrfisk og en bønn for havet. For av hav vi kommet, til hav skal vi gå, og fra havet skal vi en gang gjenoppstå. Velkommen til NORDTING I hovedstaden på årets viktigste dag, 1. mai 2018.